Egentlig så skulle jeg lage en helt annen introduksjon til den videoen her enn det som kommer nå. Jeg skulle snakke litt om hvorfor jeg fisker så lite på isen. Og grunnen til det er rett og slett at isfiske for meg det har bestått i å fryse og ikke få fisk. Men det skal også sies at kjelesettet jeg har, det vant jeg på en isfiskekonkurranse, så jeg ikke helt grønn. Nå har ikke jeg så veldig mye utstyr, men jeg har vært og ordnet meg en bittelita stang, som jeg satt på en bittelita snelle som jeg hadde i garasjen. Så ordnet meg noen blinker. Jeg tenkte jeg skulle begynne med denne. Ettersom det er røye jeg tenkte å fiske etter, så har jeg satt på et lite lys bak på blinken. Blink med lys og en trøbbelkrok med maggot. Ettersom jeg har de erfaringene jeg har med isfiske, så tenkte jeg at det viktigste nå må bare være å få riggen i vattnet, og så la den være mest mulig i vatten, og så kanskje det blir en fisk. Men jeg tror ikke det gikk 2 minutter engang, og så skjedde det her. Allerede fryser på hullet. Sånn. Blinker den der. Der var vi på botten. Ta dunken litt i bottene. Så kjører vi den litt opp. Der var det faen meg fisk med en gang. Nå tror jeg jeg skal ta og sette ifra meg stangen litt. Skal jeg få på meg litt mer klær. Nå bør ikke den der reisen hos det. Nå er det fisk i nærheten av ryggen her. Der. Sitter den da? Ja, ja. Her er det fisk. Se på den. Oi. Røy, ass. Sånne her isfiske kan jeg vende meg til, ass. Jeg rakk faen ikke å få på meg fillene før første fisken var på isen. Det er vel bare å putte på noe mer maggot og hive ryggen ut igjen. Nå er det faen med fisk i nærheten igjen. Der. Kanskje skal prøve å sitte klar med den i hånda og prøve å kroke den. Ja, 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 ja. Ja, han datt av. Nå skjer det ting her. Det var et helt tydelig napp i hvert fall. Det er nå den her mangelen på erfaring kommer inn i bildet. Skal jeg ta stikket og prøve å kroke den? Skal jeg bare la det være i fred? Når jeg fikk fisk i sted, så lot den bare stå. Så prøvde jeg å kroke igjen, og den datt av. Prøv å lukke litt, ja. Er det noe som driver på her igjen? Så her du. Vart en til, gutt. Ikke verst. Og nummer to. Du vasken. Nei da, nei, la han være du. Man gjør seg litt erfaringer. Satt jeg så lenge på at det var noe som drev å smånappa litt, og så tenkte jeg måtte prøve å kroke den, og det funket jo fjell. Nå har det vært dødt en god stund her, så nå tenker jeg at jeg skal agne opp på nytt. Skal vi se her. Sånn. Da får vi se. Som vinner av en isfiskekonkurranse, så tenkte jeg kunne si litt om hvorfor jeg valgte å bore høl i isen akkurat her. Jeg sitter litt inne i en vik, hvor det renner inn en ganske stor bekk. Så tankegangen var egentlig bare at der kommer det inn litt mer oksygenrikt vatten. Så kanskje det var litt mer aktiv fisk her. Og ser jo ut som jeg kan være inne på noe. Men jeg har egentlig ikke peiling. Ikke verste måten å tilbringe søndagen på det her, ass.
Pilkestikka står fortsatt høggende i ro, og høsken har begynt å skjelve, så nå tenker jeg har to alternativ. Jeg kan enten pakke sammen og så stikke til bilen, eller så kan jeg pakke sammen og så flytte litt på meg, så bikkja får springe litt og jeg får rørt meg litt, og så gi det et forsøk en annen plass. Og jeg heller litt mot den siste der, ass. Det var faktisk litt artig der. Jeg beveget meg en 300 meter lenger ut på vattnet. Jeg hadde tenkt jeg skulle fiske litt djupere, men det var grunnere her, gitt. Jeg mistet trua her med en gang, og så hadde jeg veldig lyst til å prøve å fiske litt djupere. Så jeg skal la stikka stå igjen og fiske her, og så stikker jeg litt lenger ut og lager et nytt høl, og så gir det et siste forsøk der. Skal vi se om det har skjedd noe på det gamle hølet. Var det fisk der? Hæ? Var det fisk der? Har det ikke skjedd noen ting? Her skjedde det ting, vet du. Med en gang. Der. Han var liten. Den her tror jeg prøver å sette ut igjen. Nei, Ling, gå bort. Gå bort. Prøv så. Prøv å sette den ut. Sånn. Der satt den med en gang, vet du. Det var ikke noe spesielt mye djupere her enn der jeg borret høl i stad, men tok med en gang. Her ser det ikke ut som det har tenkt å skje noe mer i dag. Det ble ikke noe mer aktivitet på stikka, og det ser ut som det kommer uvær bak meg, så jeg må nok avslutte med den lille røya der. I det siste så har jeg jo avsluttet videoene mine med å linke til tilsvarende videoer. Men det får jeg ikke gjort i dag, for det her er jo første isfiskevideoen jeg lastet opp. Men hvis du er gira på å se at jeg tar en ørret på over 2 kilo i samme måned som vi er i nå, på flue, så kan du klikke til venstre. Og hvis du bare er gira på å bli med på tur, så kan du klikke til høyre.